Varmt og tørt sommervær har ført til et prehistorisk funn i det nordlige Texas i USA. Gigantiske dinosaurspor har blitt funnet i en uttørket bekk ved Dinosaur Valley State Park, som ligger rundt 128 kilometer sørvest fra Dallas. Området hvor sporene ble funnet blir kalt Ballsalen. Forsker og frivillig Paul Baker sier at navnet kommer av at alle sporene får det til å se ut som at dinosaurene danset, akkurat som i en ballsal. En av teoriene om hva dinosaurene faktisk gjorde her er at de spiste mat. Å foreta avstøpninger av sporene er en kamp mot klokka, fordi hvis det starter å regne, så vil mange av sporene bli dekket igjen, forklarer Baker til KDFW-TV.